Nom. Fuck, Norway is beautiful. Yeah. I didn't fall on the wrong place. Like, just check that view. Like, it's so good. It's so nice. It could have been worse. It could have been a lot worse. So I'm chilling. The problem is I've been here for 1 minute or 1 hour and 25 minutes, I think. So they used a little bit of time. I don't think the helicopter was ready. It was on other missions. Ofta har de då kudder du. Det, hvis TV2 driver og ser på, sant? Dere kommer sjekke ut Playwell. Vi en e-sportorganisasjon, og jeg treneren derfor. Jeg skulle nå vise i dag hvorfor jeg... Eller at jeg skulle vise at vi gamere, vi kan ta oss en tur i fjellet. Men jeg litt usikker på om jeg fikk fram poenget mitt. Men dere... Så... Ja, det kunne gått bedre. Så nå når vi har så mye US, må vi ha med shout-out til Fjordkraft da, som sponsorer oss. Takk. Å, fy faen. Ja, ja, hva dere gjør på da? Kapp at du sitter fast. Ja, det er... Vi bare tuller her. Det er ikke den verste plassen da.